Vi har Fresia på bord i dag, frøken Sonja Haraldsen, som du ser. Etter at hele norske folk nå vet at det er deres yndlingsblomst, har de fått mange buketter. Ja, det kom en del i går ettermiddag. Jeg tror jeg fikk opp til 5 i hvert fall i det korte tidsrommet jeg var hjemme. Nå er det snart en uke siden forlovelsen ble deklarert. Hvordan har disse dagene fortonet seg for hovedpersonene? Meget hektisk. Jeg foreslo akkurat middagen vi hadde hjemme hos Sonja i går at vi måtte se og oppheve forlovelsen for å kunne bli alene igjen. Vi har ikke vært alene helt siden vi har forlovet oss. Faktisk. Nå er Deres Kongelige Høyhet vant til å være i sentrum for folks oppmerksomhet. Frøken Sonja Haraldsen, hvordan hadde de greid å mentalt innstille dem på at denne dagen måtte komme? Fra i høst, som man da har sagt, snøballen begynte å rulle. Faktisk da skjønt at det ville bli en realitet, så gradvis har jeg forsøkt å bygge det opp mot da denne dagen. Men jeg visste jo ikke når den dagen kom. Og det har i grunnen gått meget, meget lettere enn jeg selv hadde noen gang drømt om. Kan man si at det på mange måter virker også befriende endelig å kunne tre frem for offentligheten? Ja, det er klart det har vært et nervepress, særlig for Sonja, dette. Å gå sånn i så mange år uten å føle at hun hadde noen støtte noe sted, at hun hele tiden måtte bare klare seg selv. Og jeg må si at, i hvert fall for min egen del, er det absolutt en befrielse nå å kunne stå frem og ha sine meningers mot, i hvert fall. Det er gått mange år, og det er jo skjedd mye på disse årene. Jeg tenker på en ting når det gjelder Deres Kongelige Høyhets utdannelse. I kraft av den verdighet som de skulle utdannes for, har de likevel gått på alminnelige skoler. Har dette skapt noen konflikt? Konflikt var vel kanskje sterkt sagt. Det har vel kanskje vært mer en konflikt for lærerne enn for meg. De fikk jo beskjed om, så vidt jeg vet, at jeg skulle gå på vanlig norsk skole og behandle som andre skolebarn. Samtidig som de da visste at jeg skulle, sannsynligvis, når den tid kom, bli kronprins og konge av Norge. Og jeg må si at jeg skjønte det ikke så godt den gangen, men i dag så må jeg jo si at jeg beundrer de som var ved de skolene jeg gikk på, som hadde meg i sine klasser, for de greide faktisk å gjennomføre, og i hvert fall til, så jeg ikke merket at de tok hensyn. Man finner jo kamerater, og spesielt i den tiden man går på skolen. Har det vært vanskelig å slutte et kameratskap med tanke på med alminnelige mennesker, og allikevel for Deres Kongelige Høyhet, med den bakgrunnen han måtte ha? Det å komme i kontakt med mennesker, det var i grunnen ikke så vanskelig. Man merket en viss reaksjon i første uken, 14 dager, når man begynte på en ny skole eller et nytt sted. Efter det så merket man ikke noe mer. Er det knyttet kameratskap i de årene som har holdt og som holder fremdeles? Ja, absolutt, absolutt. Du kan jo bare fortelle om Sleipner. Ja da, vi har en gutteklubb som ble stiftet i 5. klasse på folkeskolen, og den holder sammen ennå.